Min kjære psykolog hjalp meg, og jeg fikk mer forståelse av at alt som skjedde ikke var min feil. Ingenting er min feil. Nå har jeg en mann som forsøker å forstå. Jeg har en nydelig datter på 2 år, og jeg har noen dårlige dager, men jeg har det mest godt nå. Jeg er så glad for at jeg overlevde alt. Jeg er så glad for at jeg får se min datter smile og le. Hei sånn folkens, og hjertelig velkommen til en ny video. I dag så skal vi i gang med Løvetannbarna igjen, og denne gangen nummer 8. Jeg vil bare igjen takke dere så mye for engasjementet rundt disse videoene, og folk kommer bort til meg på gata og nevner at Løvetannbarna er en av de videoene som de setter mest pris på kanalen min, og jeg blir så flau, men jeg blir veldig, veldig takknemlig. Tusen hjertelig takk. Som vanlig så kommer jeg til å skrive trigger warning øverst i hjørnet, noe som betyr at det kan hende at jeg snakker om noe som trigger det vanskelige i deg, men jeg skriver også klokkeslett når neste historie begynner, sånn at du kan hoppe over den historien hvis du føler at du ikke klarer det. Hvis du føler at du har en historie du har lyst til å dele, så gjerne send den til meg på mail, så kommer jeg til å lese opp den. Men jeg vil bare si at jeg fremdeles leser opp fra første gangen jeg spurte dere om dere kunne sende meg deres historier. Og disse mailene jeg leser opp nå er tilbake i oktober, november, desember. Sånn at det tar litt tid å gå gjennom alle. Det er ganske mange som har sendt inn. Men bare sånn at dere vet det, så kommer mest sannsynligvis historien din. Men da kan vi bare starte. Hei, jeg er en gutt på 22 år. Jeg slet med psykiske problemer i mange år. Det ble gradvis verre når jeg begynte på videregående. Jeg skulka mer og mer, og i begynnelsen av tredje videregående så møtte jeg veggen hardt. Jeg ble voldtatt i en veldig ung alder av naboen min. Dette gjorde nok større skade enn jeg kanskje hadde trodd. Jeg har også en far som er veldig mye vanskelig å sette ord på. Han var aldri fysisk voldelig, men han var veldig flink med ord. Han jobbet mye og var så å si aldri hjemme. Han tok ofte det at han var sliten ut på min mor. Så i veldig ung alder så fant jeg ut av at når jeg hørte at pappa kom hjem, så måtte jeg gå ned i stua og lage en eller annen dum unnskyldning på at jeg ikke fikk sove. Fordi jeg visste at han ikke ville si noe dumt mens jeg var i nærheten. Da jeg fylte 14 år så mente han at jeg var voksen nok til å høre det jeg også. Så jeg fikk mye drit. Ikke drit som i at jeg hadde gjort noe galt, men bare generelle ting han mente var min feil. Som at ingen respekterer han, og ingen verdsetter han, og at jeg er fæl, og at mamma var fæl, og at han egentlig bare burde sende oss vekk og skille oss, fordi han hater oss. Alt dette tærte veldig på meg. Tredje videregående møtte jeg veggen, og hardt. Jeg prøvde å ta mitt eget liv. En god venninne av meg ba meg please gå til helsesøster og snakke om dette. Helsesøster tok dette heldigvis veldig alvorlig, og sendte meg til en psykolog. Dette er den snilleste damen jeg noen gang har møtt. Vi snakket sammen mange ganger over flere uker. Hun ville at jeg skulle begynne på antidepressiva. Jeg fortalte henne at jeg ikke kunne skaffe penger til dette, på grunn av faren min. Spurte du om penger, fikk du høre det, og mamma hadde ikke penger, for hun måtte betale pappa masse penger hver måned. Så hun fortalte meg at en prest hadde gitt henne en del penger som hun skulle bruke til ungdommer som trengte det. Så jeg fikk nok til å kjøpe det medisiner jeg trengte. Det gikk ikke noe bedre med antidepressiva. De har noen bivirkninger som kan gjøre at du føler deg mer depressiv. De tar ofte en måned ish å funke. Så prøvde jeg å ta mitt eget liv igjen. Denne psykologen sendte meg så til et akutteam på DPS. De fikk meg så innlagt på en åpen psykiatrisk avdeling. Dette nøt jeg veldig godt av. Når jeg ble innlagt var jeg så nede at jeg ikke så noen annen utvei enn å ta mitt eget liv. Jeg slet da med angst, og dette var ganske ille. Jeg gikk ikke ut av rommet mitt på en uke. Etter hvert så begynte jeg å sosialisere meg med de andre som var innlagt her. Jeg hadde nylig fylt 18 og ble derfor behandlet som en voksen. Så det var ingen på min alder som var på dette stedet. Men alle var supersnille og veldig inkluderende. Dette fikk meg til å mestre angsten min veldig godt. Jeg lærte meg å begynne å snakke med folk, jeg lærte meg at ikke alle voksne er skumle, og jeg lærte at verden kanskje ikke var et så galt sted. Møtte dessverre veggen igjen etter ca. 2 måneder på dette stedet. Jeg overdoste på over 100 piller. Jeg ble funnet på baderomsgulvet inne på rommet mitt bevisstløs. Jeg husker at jeg våknet på legevakten. Jeg gråt. Legen spurte hvorfor jeg gråt, og om jeg hadde vondt. Jeg svarte jeg gråter fordi jeg fortsatt lever. Dette er nok mitt laveste punkt jeg noen gang har vært på. Jeg fikk ikke lov til å gå tilbake på denne åpne avdelingen av legen, så han fikk meg tvangsinnlagt på et mentalt sykehus. Jeg husker for å være ærlig ikke så mye av den lille perioden jeg var der. Jeg var veldig syk. Jeg husker at jeg syntes det var skummelt. Jeg var på et sted jeg ikke ville være. Jeg hatet det. Alle som var der virket så mye sykere enn det jeg var.
Folkene var skumle, alle kanter var dekket til. Jeg fikk ikke beholde noen av tingene mine, ikke engang skolissene mine. Gardiner var hengt opp av magneter. Det var hull i døren min, så sykepleieren alltid kunne se inn. Baderomsdøren min måtte alltid stå åpen og med lyset på, så jeg fikk ikke sove. Etter noen dager her fikk jeg overtalt legen til å slippe meg ut og tilbake til den åpne avdelingen. Han gikk til slutt med på det, på en betingelse. Jeg fikk ikke gå uten en følge. Det var når jeg kom tilbake at jeg begynte på alvor å føle meg bedre. Etter noen flere uker her ble jeg sluppet ut. De hjalp meg å finne en leilighet fordi jeg fikk ikke gå hjem. Jeg følte meg bra. Det tok noen år før det ble slik som jeg er i dag. Jeg er på ingen måte kvitt alle problemer. Jeg ble diagnostisert med kronisk noe, som jeg ikke husker hva heter. Dette vil si at jeg alltid vil ha oppturer og nedturer. Jeg vil alltid leve med angst, men dette gjør meg ingenting. For selv om jeg ikke er kvitt det, så har jeg lært meg å leve med det. Jeg har nå bestemt meg for å bli lærer. Dette er noe jeg aldri kunne forestilt meg. Min drøm er å vise at det går over. Om du er heldig, og de aller fleste er det, så blir du helt fin igjen. Du vil alltid minnes om tiden det ikke gikk fint, men jeg tror at det var det som gjorde meg til den personen jeg er i dag. Som sagt så hatet jeg tiden min da jeg var tvangsinnlagt. Men nå når jeg ser tilbake på det, så er jeg veldig glad for at jeg ble det. Jeg hadde høyst sannsynlig ikke sittet her i dag, om det ikke hadde vært for dette. Hovedveien min ut av alt dette har vært musikk. Uten musikken og uten gode venner og sykepleiere hadde jeg nok hatt det vondt enda. De sier at du ikke har blitt voksen før du klarer å tilgi dine foreldre, og selv om jeg ikke er så stor fan av min far og mor, så kan jeg stolt si at jeg har tilgitt dem. Jeg bor nå med dem mens jeg studerer, og det har gått strålende. Mine tips for unge som sliter. Om du har gode venner, snakk med dem. Om du er trist eller lei deg, oppsøk noen om bare foreldrene dine. Du trenger ikke snakke med dem om hva som plager deg. Bare ikke sitt alene. Alene gjorde meg ikke noe godt, og jeg tror ikke alene er sunt for noen. Til slutt vil jeg takke deg, Nelly, som tar opp slike temaer. Psykisk helse er viktig, og jeg tror depresjon er farligere enn kreft. Om det ikke blir behandlet, om det ikke får hjelp, er det livsfarlig. Det har du så absolutt rett i. Og du har også veldig rett i den setningen om at angsten vil nok sitte i deg, og angsten vil nok sitte i ganske mange for alltid, men man lærer seg å leve med det. Og når man på en måte aksepterer at man er som man er, så er det mye lettere å la det ligge på hylla og prøve å leve livet på den best mulige måten det går an, da. Det hørtes ut som du har hatt en veldig tøff start på livet, men livet har så vidt begynt. Du har så mange år igjen å leve. Hvis du blir 100 år, så har du 80 år igjen å leve. Og tenk på alle de årene, så kommer garantert mange av de til å være suverene. Tusen takk for at du delte historien din. Helle, er det en dame her som skriver. Jeg kviet meg litt til å skrive til deg, men jeg skjønner at det er viktig. Jeg vokste opp i et relativt vanlig hjem, fikk holde på med det jeg ønsket, og manglet aldri noe. Mamma og pappa skilte seg da jeg var 3, og grunnen for det fikk jeg ikke vite før mange år senere. Han havnet i fengsel, kort fortalt. Pappa har aldri stilt opp for meg som en far skal. Han glemte å hente meg ved flere anledninger, og han lot meg være veldig mye alene. Jeg lærte meg å bli voksen veldig tidlig da han aldri var til stede. Jeg startet med å være hos pappa annenhver helg, og så var der i noen ferier og så videre. Han var nesten aldri der, selv om han hadde ansvar for meg. Saken var at han drakk. Mye. Det ble jo en vane for meg at han drakk og var på puben hver dag. Jeg skjønte ikke at det var feil og turte aldri å si det til noen. Dette startet da jeg var 6 år, og jeg måtte bre over han et pledd på sofaen da han hadde sloknet en kveld ute. Jeg sørget for å aldri sovne før han, slik at jeg var sikker på at han var trygg. Det skjedde ved flere anledninger at han var voldelig mot min tidligere stemor mens jeg var i huset. De trodde jeg sov. Han hadde aldri vært voldelig mot meg, men det var vanskelig å sove før han, da jeg visste hva han hadde gjort. Drikkingen ble bare verre, og han dro til og med tidlig fra farmors begravelse fordi han skulle drikke. Alt falt sammen da mamma fant ut at han drakk da hun var på ferie, og han skulle passe på meg. Jeg måtte pakke baggen min og dra til dagforeldrene mine, som bor noen hus bortenfor. Skulle ikke slippe han inn da mamma mente at han ikke kunne ta vare på meg. Ironisk nok. Jeg var da 14-15 år gammel. Jeg mistet kontakt med pappa i mange år etter det, og måtte forklare alt sammen til mamma. Det går på tillit til begge foreldre, og jeg måtte forklare at jeg ikke visste at det at pappa drakk var feil. Flere år senere valgte pappa selv å dra på avrusning og bli clean. Det gikk fint, og han er i dag 2 år edru. Han sliter med en del senskader etter drikkingen, og har hatt en hjertestans som han overlevde. Vi holder kontakten, og jeg besøker han når jeg har mulighet.
Jeg synes det vanskelig å skulle ha et far-datter-forhold som vi aldri har hatt, men det kommer seg. Jeg vil gjerne bidra med å fortelle min historie slik at andre i samme situasjon kan se at det lys i enden av tunnelen. Jeg snart ferdig sykepleier og håper at min historie kan hjelpe så mange som mulig i fremtiden. Tusen hjertelig takk, frøken, for at du valgte å dele historien din. Jeg er så stolt av deg at du har... Ja, du er vel ferdig utdannet nå, regner jeg med. Dette ble jo skrevet i oktober. Jeg vil si at jeg kjenner meg litt igjen når du forteller om faren din. Faren min var aldri noe alkoholiker, eller han er aldri noe alkoholiker, har aldri vært. Men faren min også følte jeg drev med mye omsorgssvikt. Og at han ikke stilte opp sånn en far skal stille opp. Og jeg og pappaen min har heller ikke noe spesielt bra forhold. Så jeg kjenner litt på den skuffelsen fra en forelder. Men tusen hjertelig takk for at du valgte å dele historien din. Det gjør meg veldig glad at faren din har vært rusfri i 2 år. Da går det bare en vei. Hei! Jeg har nettopp sett første episode av serien Løvetannbarna, og synes det er så bra at du tar på deg denne rollen. Jeg har en historie, er mest sannsynligvis ikke den verste, men jeg vet at det er mange som går igjennom det samme, og tenker derfor at jeg vil dele. Helt fra jeg var 2 år til jeg var 8 år, levde jeg med en psykisk syk og fraværende far. Han og mamma skilte seg da jeg var 2, og etter det var vi sammen kun når det passet han. Vi er litt usikre på diagnosen hans, men mest sannsynlig var han bipolær, manisk. Han stilte sjeldent opp på ting, og var som sagt med meg kun når det passet han. I løpet av en sommer var jeg med på 3 dater med 3 nye damer. Han levde med andre ord et veldig ustabilt liv. 3. juledag 2010 så tok han livet sitt. For meg som 8-åring kom det som et lyn fra klar himmel, og jeg skjønte ikke hvorfor noen kunne velge å gjøre noe sånt. Tiden etterpå var veldig vanskelig. Støtteapparatet sviktet fullstendig, og det endte med at jeg ikke snakket med noen om det. Mamma var selvfølgelig veldig lei seg, hun også. Og jeg har blitt fortalt at en gang jeg var på middag hos en venninne, så hadde moren henne spurt om hvordan det gikk med meg, og om vi snakket om det hjemme. Da hadde jeg svart nei. Mamma begynner bare å gråte. Når jeg snakket om det med venninnene mine på skolen, så fikk jeg beskjed av læreren min at det var sånt vi ikke trengte å snakke om på skolen. Så da ble det til at jeg aldri egentlig snakket med noen om det. Det har ført til at jeg i en alder av 8 år tok på meg en veldig voksen rolle og stengte meg mye inne. Fram til ganske nylig så har jeg bare blitt sint, ignorert eller gått min vei når noen har snakket med meg om det. Det å miste faren sin på en sånn måte er i seg selv en traume, men det har også ført til at jeg har fått diagnosene tilbakefallende depresjon og posttraumatisk stress, fordi jeg bare alltid har stengt ting inni meg. Jeg husker nesten ingenting fra året pappa døde i 2010 og fram til 2012. De typiske vanskelighetene året etter et dødsfall. Jeg har flere ganger vært veldig deprimert, og de depressive periodene mine starter som oftest med at jeg savner pappa og overtenker mye. Vanlige tanker jeg får er om det var min feil. Var ikke jeg verdt å leve for? Hvorfor min pappa? Men også mye tenk om jeg kunne redde han. Tenk om jeg var mer sammen med han, og tenk om jeg var sammen med han den jula i 2010. Min måte å leve med det var å stenge det inni meg og ikke snakke om det, fram til i fjor. Det er ikke før enn i fjor at jeg har fått fordøyd det som skjedde. Jeg var veldig deprimert, og etter noen uker hvor jeg ikke så noe utvei, bestemte jeg meg for å få hjelp. Jeg gikk først til helsesøster og fortalte. Hun hjalp meg med å få legetime så jeg kunne bli henvist til DPS. Hvis ikke det hadde skjedd, er jeg helt sikker på at jeg ikke hadde levd noe. Jeg fikk en kjempeflink psykolog som tok tak i problemene mine og hjalp meg med å finne lys i tunnelen. Jeg vet det er vanskelig, og jeg vet at hjelpeapparatet rundt unge som mister foreldrene sine til selvmord er litt så som så, men det hjelper å snakke om det, og det finnes alltid noen der ute som er villig til å høre på deg og din historie. En ting som jeg lærte da jeg så Else om selvmord på Discovery, er at de aller fleste som velger å ta selvmord, gjør ikke dette på grunn av folk. Når noen har lyst til å ta selvmord, så ser de ikke en annen utvei. Og da handler det ikke om at menneskene rundt deg ikke er gode nok, men det handler om at man ikke føler seg bra nok selv, og at man har lyst til å slippe de lidelsene. Og det er det jeg synes er så dumt når barn som opplever dette her tror at det er deres feil. Og hvis de først ikke snakker om det, så tror jo de, som akkurat som du, at det er deres feil. Og når man ikke snakker om det da, så er det jo ingen som kan fortelle deg at det er ikke din feil. Når en voksen person velger å ta sitt liv, så er det fordi de selv ikke føler at de har noe tilbud på jorda.
Og det så utrolig vondt å tenke på. Jeg kondolerer så mye. Det må være forferdelig å miste en forelder på den måten. Jeg ønsker deg ikke noe annet enn bare masse, masse kjærlighet. Tusen takk. Her det en historie fra en jente på 14 år som skriver. Jeg startet med selvskading i en alder av 8 år. Kan ikke helt huske hvorfor, men husket at det startet et helvete med skolen, barnevern, BUP og så videre. Jeg har alltid holdt ting inni meg og var veldig deprimert. Det startet med at jeg sa til helsesøster på skolen at jeg skadet meg selv, og jeg ble henvist til BUP. Jeg har aldri vært åpen med de på BUP, for som sagt så likte jeg best å holde ting for meg selv, og syntes det var skummelt å fortelle om mine innerste tanker til fremmede. Ting roet seg frem til våren 2020. Jeg hadde startet å utvikle tvangstanker. Disse tvangstankene var risting av klær og håndklær før jeg brukte de. Telle gangene jeg tygde, spyttet, gikk og så videre. Disse ble veldig plagsomme og ble veldig mye. Jeg kunne gå inn på badet klokka 11 og komme ut igjen klokka 17. En dag hadde jeg stått på badet i 4 timer før mamma ringte BUP og de kom hjem til oss. De sa de skulle sende meg på akutt psykiatrisk avdeling for ungdom. Jeg begynte på medisiner som roet tvangstankene, og de funket bra. Jeg fikk diagnosen uorganisk uspesifisert psykoselidelser. Grunnen til at det ikke en spesifikk diagnose er fordi jeg som sagt fortalte nesten ingenting til psykologene. Jeg ble sendt hjem etter 2 måneder, men ble innlagt igjen senere i sommer. Jeg ble lagt inn 7 ganger på 1 år. De siste gangene ble jeg lagt inn på grunn av suicidale tanker. Jeg begynte på en ny medisin som gjorde meg manisk, så jeg og venninnen min gjorde mye dumt som stjeling, hærverk og drikking. Etter hvert fikk jeg en melding fra en venninne som sa at vi ikke kunne være venner lenger. Jeg knakk sammen og prøvde å ta livet mitt. Jeg ble innlagt igjen på psykiatrisk og prøvde 3 ganger å ta livet mitt igjen. Nå jeg ute av psykiatrisk, fått nye venner, sluttet på medisin og tvangstankene har blitt minimale. Ting blir bedre selv om det absolutt ikke virker sånn. Sorry for skrivefeil eller dårlig skrevet. Hilsen jente 14. Jente 14, du skriver meget bra, så det det ingenting å tenke på. Du har virkelig ikke hatt det lett, og jeg setter veldig, veldig pris på at du åpen, og at du forteller meg dette. Dessverre så det veldig mange unge som ikke tør å åpne seg, og som tenker at en psykolog en fremmed, og det en fremmed, og det et instinkt i deg som tenker at dette ikke lurt, å snakke med denne fremmede om problemene. Men denne fremmede personen har tatt mange års utdanning nettopp for å hjelpe, fordi man har et genuint ønske om å hjelpe barn og unge som ikke har det bra. Se for dere meg da, som en psykolog, og at dere aldri hadde visst hvem jeg var, men dere ser mine intensjoner, og det akkurat de intensjonene psykologer og psykiatere, helsesøstre også har, men da virker det skummelt fordi du ikke kjenner dem. Men tenk at de genuint har valgt denne jobben fordi de ønsker så gjerne å hjelpe. Jeg ønsker deg masse god bedring. Jeg håper at ting fortsetter å være bra for deg. Så tusen takk for at du valgte å dele historien din. Da går vi videre til siste historie. Hei Nelly. Først vil jeg bare si at jeg har fulgt deg lenge på YouTube. Du awesome. Og den siste videoen du la ut har ikke ord. Altså den løvetannbarna. Den traff meg, så jeg skal prøve å dele min historie. Jeg har alltid vært ensom. Jeg ensom. Jeg ble holdt utenfor på barneskolen og ungdomsskolen. Folk og barn sa ofte at jeg var så brun. At jeg og mine søsken burde dra tilbake til det landet vi kom fra. Mine søsken husker heldigvis ikke noe av det. Men jeg husker at jeg ble veldig forvirret. For vi var jo født i Norge. Pappa jo norsk, mamma jo norsk. Jeg tenkte ikke over at mamma var fra et annet land. På ungdomsskolen begynte jeg med selvskading. Jeg ble mer og mer ensom. Min mor var og slem. Hun sa konstant at jeg var feit og stygg. Jeg sluttet å spise til hun sluttet å si at jeg var feit. På videregående møtte jeg en gutt som var snill og god, trodde jeg. Men det viste seg at han var den som skulle ødelegge meg mest av alle. Han slo og skjelte meg ut, og jeg trodde på han at jeg fortjente det. At det var jeg som fikk han til å slå meg. Jeg gjorde alt for at han skulle like meg, men en dag slo han meg så hardt at jeg hadde problemer med å skjule det. Jeg sa til alle at jeg hadde falt i dusjen. Ingen trodde på meg. Jeg husker ikke når eller hvordan, men en dag fikk jeg nok til å slå opp. Han kom dritings på hybelen min og slo meg halvt i hjel og voldtok meg etterpå. Av en eller annen grunn så klarte jeg å stikke av og få hjelp, og jeg måtte flytte hjem igjen.
og jeg satt igjen med mye skam. Og jeg følte meg så jævlig. Folk snakket og sa at jeg hadde vært utro og at jeg hadde fortjent bank. Jeg klarte ikke å se meg selv i speilet på lenge. Etter det som skjedde. Jeg låste meg selv inne på rommet, kom bare ut på natten når alle sov for å finne noe mat. Fengsel. Men jeg orket ikke at mamma skulle kalle meg ting. Jeg ville ikke at mine søsken skulle se på meg sånn. Pappa var knust. Den ene læreren min hentet meg fra skrivebordet mitt og stilte meg opp foran alle i klassen og sa «Se på henne. Se nøye på henne. Dette er ikke greit. Finn jævelen og bank han. Det var så flaut, men det gjorde litt godt. Men jeg ble redd etterpå. Ingen fortjener å bli slått. Men jeg sto i det og slåst. Og holdt hodet hevet så jeg kunne, så godt jeg kunne. Men jeg satt ofte og skadet meg selv på doen på skolen. Jeg var så alene. En kveld fikk jeg nok og prøvde å ta livet mitt. Jeg ringte en som jeg trodde var min bestevenn. Han kom og hjalp meg hjem. Og jeg våknet opp halvnaken med en kondom på gulvet. Han hadde voldtatt meg. Da ble jeg tomt skall. Ferdig. Jeg begynte å drikke hver dag. Jeg ruste meg. Jeg følte meg tom og ensom. Jeg skjønte ikke hva som feilet meg. Jeg ga opp alt, lot folk bruke og kaste meg. Jeg var uansett tom. Jeg kom ofte full på skolen. Jeg ga faen. Men jeg hadde et lyspunkt. Jeg hadde en fantastisk lærer som aldri ga meg opp, som var der hele tiden og fikk meg til å bestå skolen og lærlingtiden. Han var der hele tiden for meg som en far. Jeg er så evig takknemlig for at han var der og er der for meg. Han ringer meg fortsatt og lurer på om jeg har det bra og hva jeg driver med. Jeg klarte fagbrevet og begynte på skolen igjen. Men da skjedde det noe. Jeg var så sint og sliten hele tiden. Jeg var lei meg, jeg kunne ikke gå på butikken alene, kunne ikke gjøre noe alene og skjønte ikke hva det var. Til slutt ble alt svart. Jeg så ingenting, at jeg tok overdose. Jeg våknet på sykehuset, og da skjønte jeg at jeg ikke hadde fått til å dø. Jeg gråt og gråt og gråt. Jeg var helt ferdig med å leve, at jeg skjønte ingenting. Jeg fikk tildelt en psykolog, og jeg fikk diagnosen PTSD. Jeg visste ikke at det var noe jeg kunne ha. Jeg trodde ikke de kunne gi det et navn. Og jeg var så letta og så lei meg av alle følelser, at det bare raste i hodet på meg. Min kjære psykolog hjalp meg, og jeg fikk mer forståelse av at alt som skjedde ikke var min feil. Ingenting er min feil. Nå har jeg en mann som forsøker å forstå. Jeg har en nydelig datter på 2 år, og jeg har noen dårlige dager. Men jeg har det mest godt nå. Jeg er så glad for at jeg overlevde alt. Jeg er så glad for at jeg får se min datter smile og le. Beklager at dette ble så langt og rart sammensatt. Litt her og litt der. Men ja, det er mulig å komme seg gjennom og leve normalt. Det er lov å være lei seg uten grunn. Det er lov å være sint uten grunn. Det er lov å bli likt, elsket eller føle seg fin eller stygg. Alt er lov. Bare man ikke skader seg selv eller andre. Husk å være snill med deg selv. Selv om det er enklere sagt enn gjort. Jeg blir så bløt. Når dere snakker om at dere får barn. Den følelsen av at man bare lever på autopilot fordi man ikke føler man har en personlighet lenger, og at man bare blir dratt i alle ender, og man blir bare brukt og kastet, som du skriver. Det er så veldig mange som kjenner på den følelsen, og det er en så farlig følelse, fordi man kan gjøre så mye fucka greier. Men herregud, så godt du har klart deg. Jeg er så stolt av deg. Tusen hjertelig takk for at du valgte å dele historien din. Masse lykke til videre med mannen din. Og med datteren din ønsker dere masse lykke til videre i livet. Det var Løvetannbarna. En litt kortere variant enn vanlig. Gjerne gi meg beskjed om hva dere liker, om dere ønsker at videoene skal vare lenger. Jeg har ikke noe problem med å sitte i 1,5 timer og lese opp historier. Men gjerne gi meg tilbakemeldinger på hva dere tenker er det beste. Hvis en video er for lang, så går det også an å sette den på pause og se den senere også. Men tusen hjertelig takk fremdeles til alle som velger å sende inn en historie. Det betyr veldig mye for meg at dere stoler såpass på meg. Jeg er veldig glad i dere. Ta vare på dere selv og ta vare på de rundt dere. Ha en fantastisk fin sommer videre. Og så snakkes vi i neste video. Ha det.